Hei og velkommen til dagens episode av vår podcast. I dag skal vi snakke om et tema som mange av dere har foreslått. Hvorfor er det vanskelig å få en norsk kjæreste? Så sett deg godt til rette, finn frem kaffekoppen, og la oss dykke inn i dette spennende emnet. Først vil jeg si at jeg forstår dere. Som utlending i Norge kan det være vanskelig å forstå de kulturelle forskjellene, spesielt når det kommer til noe så personlig som å finne en kjæreste. Jeg har selv hatt utfordringer med dette, så jeg vet hvordan det føles. La oss begynne med kulturforskjellene. Nordmenn har en ganske unik kultur, og datingkulturen er intet unntak. En ting mange utlendinger bemerker er at nordmenn kan virke reserverte. Dette betyr ikke nødvendigvis at de ikke er interessert, men heller at de kanskje ikke er vant til å vise følelser eller interesse på samme måte som i andre kulturer. Dette kan føles kaldt og avvisende, men det er viktig å forstå at å vise følelser offentlig kan være utenfor komfortsonen for mange nordmenn. En annen faktor er de sosiale normene. I mange land er det vanlig at man tar initiativet, mens i Norge er det ofte mer likestilling i datingverden. Dette kan være forvirrende hvis du er vant til en mer tradisjonell tilnærming. Nordmenn setter pris på likestilling, og det forventes at begge parter tar initiativ. Dette kan føre til misforståelser, der ingen tar første steget fordi begge venter på at den andre skal gjøre det. En tredje viktig faktor er alkohol. Alkohol spiller en stor rolle i norsk sosialt liv. Mange nordmenn er mest avslappet med å møte nye mennesker på en fest eller ute på byen når de har fått noen drinker innebords. Dette kan være uvant og kanskje litt skremmende for noen, spesielt hvis du kommer fra en kultur der alkohol ikke er like sentralt i sosiale situasjoner. Noen har også hevdet at nordmenn bruker alkohol som en sosial krykke, fordi de sliter med sosial angst eller er redde for å mislykkes i sosiale interaksjoner uten den. Språk kan også være en barriere. Selv om mange nordmenn snakker utmerket engelsk, kan det være vanskelig å komme tett på noen hvis man ikke kan kommunisere på deres morsmål. Det å lære seg litt norsk kan virkelig gjøre en stor forskjell, ikke bare for dating, men også for å forstå kulturen bedre. Men her kommer en kontroversiell tanke. Mange nordmenn vil kanskje ikke date noen som ikke snakker flytende norsk, fordi de føler at det er for mye arbeid å forklare ting eller fordi de er stolte av språket sitt. Moderne dating i Norge har blitt digitalisert gjennom apper. Og å få en date gjennom slike applikasjoner er sterkt avhengig av språk. Selv om en utlending kan gjøre seg forstått på norsk, er dette ofte ikke tilstrekkelig for å bygge tillit hos den personen man skriver med. Språk spiller en avgjørende rolle her. Å kunne kommunisere godt på noen andre språk er viktig, men det er ikke alltid tilstrekkelig. Tekstbasert kommunikasjon mangler de nyansene og de nonverbale signalene som er til stede under ansikt-til-ansikt-møter. Dette kan gjøre det vanskeligere å forstå hverandres intensjoner og følelser. En annen ting å huske på er at nordmenn ofte verdsetter sin egen tid og privatliv. Det kan ta litt tid å bygge opp et nært forhold, og dette kan være frustrerende hvis du er vant til et mer sosialt miljø. Man bør kanskje være tålmodig og gi det tid. Nordmenn er lojale venner og partnere når du først har vunnet deres tillit. Noen hevder også at nordmenns tilbaketrukkethet stammer fra en kulturhistorie med små samfunn og spredt bebyggelse, der privatlivet alltid har vært høyt verdsatt. Til tross for at mange har bodd i Norge i mange år, foretrekker mange å gifte seg med noen fra deres egen kultur. Dette gjelder ikke bare utlendinger, men også nordmenn. Det er noe med å dele en felles forståelse av kultur, språk og verdier som gjør at mange føler seg mer avslappet og knyttet til personer fra sin egen bakgrunn. Og vet dere hva? Det synes jeg er helt normalt. Det er naturlig å søke etter noe kjent og trygt,
i en verden full av mangfold og forskjeller. I dag har vi 3 spesielle gjester i studio, som skal dele sine erfaringer med dating i Norge. Vi har Maria fra Spania, som har bodd i Norge i 5 år, og Karim fra Syria, som har vært i Norge i 7 år. Og vi har Tatjana fra Ukraina, som har noe veldig spennende å si, men la oss begynne med Maria og Karim først. La oss begynne med dere Maria og Karim, dere er velkommen. Takk for at jeg får være med. Da jeg først kom til Norge, ble jeg overrasket over hvor annerledes datingkulturen var her, sammenlignet med Spania. I Spania er vi mer utadvendte, og viser følelser åpent. I Norge var det en utfordring å forstå signalene. Jeg hadde flere mislykkede dater, fordi jeg misforsto nordmenns reserverte natur som uinteresse. Men etter hvert lærte jeg å sette pris på denne forsiktigheten, fordi den betyr at når en nordmann først åpner seg, er det ekte. Takk, Maria. Karim, hva kan du fortelle oss om din erfaring med de norske jentene da? Jeg må si at det tok tid for meg også å tilpasse meg. Jeg bodde i USA før jeg kom til Norge, og jeg var vant til at folk der var mye mer direkte. Her opplevde jeg ofte at folk kunne være litt avventende. Så jeg prøvde først å finne en norsk kjæreste her i Norge. Det var virkelig en øyeåpner for meg å se hvor annerledes datingkulturen er sammenlignet med det jeg er vant til. Det høres ut som en utfordrende opplevelse. Har du mer du vil dele om hvorfor det kan være vanskelig? Jeg vil gjerne legge til at det ikke bare er meg som har opplevd dette. Jeg har også hørt historier fra andre sirere om deres mislykkede erfaringer med å gifte seg med en norsk person. Dette fikk meg virkelig til å nøle og tenke meg om, 2 ganger når det gjelder å ta avgjørelsen om hvem man skal dele livet sitt med. Kan du utdype litt mer? Til tross for krigsforholdene i hjemlandet og de tøffe forholdene og vanskelighetene med å reise til landet, ser mange sirere ut til å finne måter å reise til nabolandet for å gifte seg med noen fra samme land og deretter returnere til Norge. Selv om dette kan innebære lang ventetid for familiegjenforening og muligheten for at kona kommer til Norge, velger de likevel denne ruten. Jeg ser at de gjør det av en spesifikk grunn, og det er noe jeg har begynt å forstå bedre. Og hva tenker du er grunnen til det? Jeg tror det handler om å finne noen som deler ens kulturelle bakgrunn og verdier på en dypere måte. For mange er det å opprettholde sine kulturelle tradisjoner og verdier viktig, selv om de er langt borte fra hjemlandet. Det gir virkelig perspektiv. Ja, jeg tror jeg nå er mer åpen for å forstå og respektere ulike kulturelle perspektiver og hva som virkelig betyr noe for meg i en partner. Det er en lærerik prosess, og jeg ser frem til å se hvordan mine erfaringer kan utvikle seg videre. Takk, Karim. Tatjana fra Ukraina, som har vært i Norge i 2 år. Velkommen, Tatjana. Hei, tusen takk for at jeg får være med. Kan du fortelle oss litt om dine erfaringer med dating i Norge? Absolutt. Da jeg kom til Norge for 2 år siden, ble jeg raskt klar over at datingkulturen her er ganske annerledes enn i Ukraina. I Ukraina er vi vant til at menn er menn, og kvinner er kvinner. Menn tar initiativet, og det er en klar forventning om at de skal være beskyttere og forsørgere. Her i Norge er det mer likestilling, og det har vært en stor utfordring for meg å tilpasse meg dette. Hvordan påvirket denne forskjellen din opplevelse av dating? For å være ærlig, har det vært veldig forvirrende og frustrerende. Jeg liker at menn tar kontroll og viser veien, men her virker det ofte som om ingen vet hvem er hvem. Det føles som en konstant kamp om maktbalansen, og det er noe jeg ikke er vant til. Det er interessant og forståelig. Mange har nevnt at nordmenn kan være reserverte, men det virker som om din opplevelse handler mer om kjønnsrollene? Ja, det stemmer. I Norge føler jeg ofte at det er uklart hvem som skal gjøre hva i et forhold. Jeg savner den tydelige dynamikken der menn er mer forsørgere og kvinner kan være mer omsorgsfulle.
Her må begge parter alltid være likestilte, og det blir ofte til at man ikke vet hvem som skal ta første steg eller hvem som har ansvar for ulike ting. Det føles unaturlig for meg. Vi nevnte først at mange nordmenn foretrekker å gifte seg med noen fra sin egen kultur. Har du opplevd dette personlig? Ja, det har jeg. Jeg har opplevd at noen nordmenn kan være skeptiske til å inngå seriøse forhold med utlendinger, kanskje fordi de ønsker å være sammen med noen som deler samme syn på kjønnsroller og kulturelle verdier. Det kan være vanskelig å finne noen som forstår og verdsetter mine tradisjonelle synspunkter. Det gir mye mening. Hvordan har dette påvirket ditt syn på dating i Norge? Det har gjort meg mer skeptisk og kanskje litt mer lukket. Jeg prøver å finne en balanse, men det er vanskelig når kulturen her er så annerledes enn hva jeg er vant til. Jeg føler ofte at jeg må endre for mye av meg selv for å passe inn, og det er ikke noe jeg er komfortabel med. Jeg forstår og takk at du er så ærlig i dette, Tatjana. Har du noen spesifikke tips for andre utlendinger som prøver å finne en date i Norge? Det viktigste er å være ærlig med seg selv og med andre om hva du ønsker i et forhold. Hvis du som meg verdsetter tradisjonelle kjønnsroller, er det viktig å være tydelig på det fra starten. Prøv å finne noen som deler dine verdier, selv om det kan være vanskelig. Vær også åpen for å lære om den norske kulturen, men ikke vær redd for å stå opp for det du tror på. Takk for det. Nå som vi har snakket om utfordringene, la oss gå over til noen praktiske tips. 1. Du må være tålmodig. Forstå at det tar tid å bli kjent med noen på et dypere nivå. 2. Lær norsk. Selv grunnleggende ferdigheter kan åpne mange dører. 3. Bli med i aktiviteter. Delta i lokale aktiviteter og arrangementer hvor du kan møte nye mennesker. 4. Du må være deg selv. Nordmenn verdsetter ærlighet og autentisitet. 5. Respekter privatlivet. Ikke press for mye for tidlig. Respekter deres behov for privatliv. Jeg vil også dele noen personlige erfaringer. Da jeg først kom til Norge, syntes jeg det var vanskelig å komme i kontakt med nordmenn. Jeg følte meg ofte utenfor, spesielt på sosiale arrangementer hvor alle snakker norsk. Men etter hvert som jeg lærte språket og begynte å forstå de kulturelle kodene, ble det mye lettere. Ja, til slutt valgte jeg en kone fra hjemlandet mitt. Men jeg møtte fantastiske mennesker, og noen av dem er nå blant mine nærmeste venner. En annen ting jeg lærte var viktigheten av å være åpen og ærlig. Nordmenn setter stor pris på ærlighet, og jeg merket at forholdene mine ble mye sterkere når jeg var meg selv og delte mine egne erfaringer og følelser. Så, der har dere det. Det er flere faktorer som kan gjøre det vanskelig å få en norsk kjæreste, men det er definitivt mulig. Det krever tålmodighet, forståelse og vilje til å lære å tilpasse seg. Jeg håper denne episoden har gitt dere noen nyttige innsikter og tips som dere kan ta med dere på deres egen reise. Hvis dere likte denne videoen, ikke glem å gi en tommel opp, abonner på kanalen, og del deres egne erfaringer i kommentarfeltet. Jeg elsker å høre fra dere og lære om deres perspektiver. Takk for at dere så på, og vi sees i neste episode. Ha en strålende dag.